Viktig melding! Før jeg setter i gang så ber jeg deg, ja du, som Sonic-fan, om å ta denne videoen med respekt. Dette er min egen personlige mening. Hvis du skal kommentere, please vær respektfull i kommentarfeltet, som ikke kall folk noob, eller si vi trenger ikke folk som synes det er for vanskelig i fanbasen vår. Alle har sine egne meninger, og det å kalle av folk fordi du finner noe lettere enn andre, er ikke særlig respectful og nice. Bare nevner det fordi jeg har allerede sett folk i Sonic-fanbasen som gjør sånn, og noen har allerede gjort dette mot meg, så please be respectful. Sonic Frontiers nye DLC er ute, og vi må snakke om denne, for jeg har noen tanker som jeg er nødt til å få ut. By the way, hvis du ikke har sett min review på base-spillet, anbefaler jeg deg å sjekke ut den først. For denne videoen kommer jeg kun til å fokusere på den nye story-DLCen. Men først må vi gå tilbake til tida rundt da spillet kom ut, hvor vi fikk vite at Sonic Frontiers skulle få 3 DLC-waves. Og i dag skal jeg fokusere på DLC Wave 3, som inneholder en ny story-mode med playable Amy, Knuckles og Tails. Nå, jeg må nevne for at jeg skal kunne prate om DLC-en på best måte, så må jeg gå inn på spoilers, så dersom du ikke vil vite noe, så trykk av videoen nå. Sett den på watch-later-lista di og se den når du er klar for spoilers. Hvis du ikke bryr deg om spoilers, eller har gamet gjennom DLC-en, eller the main story, spillet anbefaler deg til og med at du fullfører hovedstoryen før du legger deg ut på den nye story-DLC-en. Så sett deg til rette, grab en chipspose eller sjokolade, og sett deg ned og kos deg med reviewen. Helt siden det ble revealed at Sonic Frontiers skulle få en story-DLC, har jeg vært veldig spent på hvordan denne skulle bli. Ettersom jeg likte base-spillet ganske godt, og historien som er et av de beste jeg har sett fra et Sonic-spill. Men DLC 3 setter Amy og Co i oppdrag å finne de forsvunne Chaos Emeralds, men Sonic han tar seg av noe annet. Vi kan ikke godt begynne med Amy Rose. Siden spillet gir det henne som din første playable character, og hun har et veldig interessant moveset, og hvis du husker kortene hun så på i Origins, så stammer helt tilbake til Sonic CD, så vil du kjenne igjen dette. For hun bruker kortene i en del av movesetet sitt, og dette er en ganske genial callback som jeg liker veldig godt. Men hun har en slow-mode attack, hvor hun kan automatisk angripe flere fiender når target-sensoren dukker opp, som ikke alltid er like bra å bruke, men når den funker, så funker den ganske bra. Hovedsakelig så består mesteparten av movesetene av disse kortene, og det kan bli mye av dem, skulle ikke sett litt mer variasjon, men hun kan også bruke kortene sine til å sveve gjennom luften, og basically falle mye saktere, som kan minnes litt om Princess Peach når hun bruker paraplyen i for eksempel Super Smash Bros. Knuckles the Kidna er nestemann, og han kan, som i Venture-spillene, glide og har en uppercut. Og han kan bruke en drill drop. In fact, det å drille er brukt til mer enn ground pounding. Han kan også bruke den mens han løper og til å slåss mot fiender. Knuckles' gliding føles ikke alltid like bra å bruke. Det samme kan bli sagt om hans klatring. I hvert fall når du bruker klatring til å komme deg fra en side av en vegg til en annen. Så kan føles litt rart til tider, og han har til tider problemer med å få tak i veggen han skal klatre på. Og i Sonic Adventure kan han klatre på alle typer vegger, mens i Frontier så er han limited til kun veldig spesifikke vegger, aka de som har enten rødt eller grønt på seg. Og til slutt så har vi vårt unge geni Tails Miles per Hour, så han kan fly og kaste postnøkler, som er egentlig litt morsomt. Dette føles ikke alltid ikke bra, spesielt fordi det er litt awkward å kaste dem på fiender, men en upgrade gjør det mulig for han å bruke maskinen han brukte i Sonic Adventure 2 til å både fly og i combat. Dette gjør at Tails kan breake spillet og kommer seg veldig lett opp til høyere plasser i forhold til når han prøver å fly opp. Jeg skulle gjerne sett mer av Tails' tekniske side i movesettet sitt, og en litt smoother experience fra hopping til det å fly. Tails er nok den som føles dårligst ut, i hvert fall når du bruker han i combat.
men ingen av dem føles ut som de er suited for combat, dessverre. Jeg ville sett for meg at Knuckles er best i combat. Jeg mener han er tross alt the power character for Team Sonic, og at han da ville beseire fiendene mye fortere på grunn av styrken hans. Dessverre så er det ikke sånn, som gjør at det føles kinda med. Og som Good Vibes Gaming beskrev det, dette er ikke det karakterene fortjener, de fortjener bedre. Og jeg kunne ikke ha sagt det bedre selv. Men jeg synes det er flott med flere playable characters i et open world-spill som Sonic Frontiers. Jeg håper å en gang se Shadow, Silver, Rouge, Blaze og etc. få samme mulighet i et fremtidig Sonic-spill. Alle har sitt eget skill-tre og egne abilities, men når du har kommet deg gjennom første akt med alle tre, vil du game som Sonic. Og her kommer hovedproblemet mitt med DLC-en. Towers. Disse er utrolig vanskelig å bestige, med plattforming som dessverre ikke er, etter min mening, husk på det, lagd særlig bra, fordi du er nødt til å komme deg til toppen av alle sammen, men uten noen form for checkpoints. Som du vet fra The Main Story, når du kom til et visst punkt, så kunne du aktivere en plattform for å senke ned en slags heis, som gjorde at du bare kunne ta den opp og fortsette der du slapp. Men i The Final Horizon Towersa finnes det ingen sånne muligheter. Og Towers er laget på en sånn måte at du må plattforme hele veien opp til toppen, som er veldig vrient og til tider frustrerende. For la oss si du er over halvveis på vei til toppen, så er det så uheldig at du detter ned. Da faller du mest sannsynlig helt tilbake til bunns, og må da starte fra scratch. Det er da ofte verre å komme seg opp igjen andre gangen enn det er første gangen, ettersom noen platforms og items vil være borte. Med mindre du går på easy mode, som gir deg springs og ballonger som du kan bruke til å gjøre det lettere for deg å komme opp. På toppen er det da en Coco som gir deg en challenge som du er nødt til å fullføre for å komme deg videre i storyen, og her holder du ikke tilbake på vanskelighetsgraden. For eksempel, den første så må du besere 5 fiender som liker å slå pigger rundt seg eller blokkere angrepene dine, så du da tar damage, og disse må du slå innen det har gått 3 minutter. I tillegg til dette har Sonic en fixed setup, hvor du har alle 4 tilbake i level 1. Så her hjelper det ikke om du har brukt mye tid på å level opp disse til max. Heldigvis beholder du abilityene som du har unlocka, så du mister i alle fall ikke de. Nå, de 2 første towersene er utrolig vanskelig å bestige, hvor du vil falle ned en haug av ganger. Så jeg var nødt til å switche til easy mode for det andre. Jeg gjorde det nesten med det første også, men det andre tårnet er vanskelig på en helt annen måte. Men det tredje tårnet var overraskende enkelt å bestige. Challengen på det tårnet er også veldig generous med tiden du har med å beseire fiendene. Så det var egentlig litt fint med en lett en etter de 2 første. Pluss at hvis du vet hvordan du blokkerer angrep fra fiender, så er denne egentlig den letteste av alle challengene du må komme deg gjennom. Det fjerde tårnet ble vanskeligere igjen, for jeg var nødt til å switche tilbake til easy. For jeg forstår ikke hvordan du skal klare å hoppe fra en loop-railing til den neste uten å falle ned, og jeg klarer det rett og slett ikke. Og jeg hopper enten for kort eller for høyt, og misser den neste loopen fullstendig. Det er moments her og der jeg klarte å falle ned, men jeg kommer alltid opp igjen. Challengen er challenging, men ikke så brutal som den første. Det femte tårnet, som er tårnet til King Coco, er egentlig ikke så vanskelig å bestige, men challengen du må gjennom er brutalt vanskelig. Nå, som nevnt tidligere, jeg må inn på spoilers for å kunne si det jeg vil om DLC-en. Så igjen, hvis du ikke har fullført spillet eller DLC-en, og ikke vil vite hva som kommer, trykk vekk med en gang. Alright, er du fortsatt her? Ok, let's get to it. King's Challenge er slåss mot 3 Titans, men det er ikke mulig å få nye rings, og Perfect Parry er den eneste måten å parry angrep. Og selvfølgelig er Sonic locked til level 1 på alt. Igjen. Og som dere sikkert vet, så er Super Sonic på en time limit. Ikke betyr at dersom du går tom for rings, så er det game over med en gang. Og med ingen måte å få mer rings på, så er dette helt sykt. Og det er ikke
side mission som optional eller noe. For fy flate, jeg trodde Towersa var ille, men denne ille på en helt annen måte. Og med mindre du kjempeflink med Perfect Parries, så kommer denne til å sparke deg ganske hardt i rumpa. Du vil få blåmerker. Må kanskje gå til legen. Vi bruker det som ringetone på mobilen. Hvis du på normal som meg og sliter hardt med disse, klandrer deg ikke. Og jeg har sett at folk sliter med disse selv på easy mode, og meste ser ut til akkurat som meg å komme på grunn av den andre Titan, Wyvern. Kanskje du som meg kommer deg lett gjennom den første, Giganto, men hvis det mange rings fordi du må ta mye damage og det tar tid å beseire dem, så 400 ringer blir rundt 200 eller mindre når du ferdig. Og så kommer du til Wyvern, som en skikkelig ringwaster fordi det mye venting og tid som går til å unngå missilene til den, som enten går smertefritt eller kommer til å treffe deg flere ganger, for det ikke alltid lett å predikte hvor missilene kommer for å unngå at det treffer deg. Og hvis du som meg i tillegg ikke liker hard metal rock musikken som spilles av i denne fighten, blir den enda mer tedious. Denne bare ridiculously difficult. Ja, det et rent helvete å komme seg opp på noen av tårna, men dette på grensa til så hard it's unfair. Nå ikke misforstå. Det kan alltid være nice med en challenge, men disse kan ta deg en stund før du klarer dem. Hvis du i det hele tatt klarer dem. Jeg må være ærlig si at jeg prøvde så godt jeg kunne å slå Titansa på normal, og selv om Giganto gikk ganske lett, så var det Wyvern som var det bane of my existence. For herregud, den bossen eide meg. Siden som den tidligere, den en sånn Titan som virkelig en ringmaster. Den ikke så ille i base-spillet når du lærer den, men DLC-en og Perfect Parry har gjort det mye mer unfair i forhold. Jeg prøvde så mange ganger at når jeg endelig klarte å slå den, hadde jeg kun 96 rings igjen, og på easy mode. For det var virkelig den eneste måten jeg klarte å slå den. For du skjønner, Perfect Parries mye mer forgiving på easy, og her det et lite tips som jeg lærte i løpet av alle gangene jeg prøvde meg på King's Challenge. Når du ser at Psylop-meteren din full, bruk Quick Psylop-movet du får fra skill-treet, som gjør at du lager en styrke rundt fiendene, for dette gjør at Titansa blir låst. Og med Wyvern gjør det 2 ganger. Fordi med bare én tar det ikke så lang tid før de befrier, og da kan du ikke hele tiden stompe hodet deres for ekstra damage. Og ja, bruk det movet så ofte som mulig, for det virkelig en health drainer på Titans, og kan hjelpe deg masse. Men selv om jeg klarte Wyvern med 96 ringer igjen, så ville jeg veldig gjerne bytte tilbake til normal på den tredje, men med 90 pluss rings. Hvis jeg tappte da igjen, ville det vært kjipt, og ville helst ikke ta sjansen med å ta på den også, når jeg visste at den neste. Anyway, jeg håper at disse tipsene kan komme til nytte for deg, enten du på easy, normal, eller crazy nok til å slåss mot de på hard. Men så har vi endelig kommet til the final boss, og fy flate, denne setter Wyvern og King's Challenge til shame. Jeg igjen tilbake på normal, og når jeg gjør damage, så har den siste Titan en healing factor som den får fra månen. Og dette det mest irriterende jeg har opplevd siden, jeg vil si siden Monk Mass i Breath of the Wild's Master Mode. Nei, det mye verre enn det. Monk Mass riktig nok uslåelig i Master Mode for meg, men når jeg skader på Titan og den får igjen alt livet i løpet av et par sekunder, så føles det ut som all progress blir fullstendig lost. Riktig nok regenerating health irriterende i Breath of the Wild's Master Mode også, men dette helt... Jeg vil si at dersom Titansa ødelegger for deg i DLC-en, så kommer den til å bli på et helt annet nivå. Hvis du til en eller annen grunn ikke klarer å komme deg ut av hånda på den, når han tar tak i deg og slenger deg i bakken, så mister du til og med rings. Rings som du ikke kan få tilbake. La oss si du har plass til 900 rings. Vel, noen få sånne, og du kan ikke lenger holde på 900, men kanskje ned til 200-300. In fact, de fleste av angrepene til The End vil stjele ringer fra deg, dersom du blir hit. Du vil nok kjenne effekten best i hard mode, siden jeg prøvde en gang på hard, som en
Ok, jeg må ha en pause, så jeg switcher til hard så jeg kan tape fortere. Sonic Frontiers et spill jeg likte veldig godt da det kom ut, og det ble mitt Game of the Year for det året, og det fremdeles tilfellet. Men DLC-en så frustrerende vanskelig, og når du må gå til easy mode for å helt komme igjennom, blir dette veldig drøyt. Spesielt når normal det du kan kalle spillets casual mode, og easy mode funker ikke engang for mange der ute. Og jeg ser det mange som sliter brutalt selv om de på easy mode. Jeg må være ærlig når jeg sier at dette det vanskeligste Sonic har vært noen gang. Dette heller ingen serie kjent for å være brutalt vanskelig. Ja, det noen spill her og der som har noen skikkelige challenges, men det ofte optional og hindrer ikke storyen på noe som helst måte. Så Sonic Heroes kanskje det jeg tenker på mest, med Team Dark som en slags hard mode. Men det som blir spillets brutal mode get a rank on all stages. Jeg sikker på at det andre Sonic-spill som har en slik challenge også, og det har jeg ikke gjort med noen ting om Sonic Frontiers hadde noe sånt. Men som en optional sidequest, hvilket det egentlig har, siden du nå kan gå gjennom det med en one hit kills you kind of mode. For å se om du har ringer, så vil ett hit ta deg. Og hvis du en av dem som gikk gjennom spillet på den moden, og nå bruker den moden I DLC-en, så vil det tilsvare at du Gud. Sonic Frontiers nye story DLC samtidig veldig morsomt når det kommer til Amy, Knuckles og Tails, som ikke føles like bra som Sonic, så det fremdeles en blast å gå rundt på øya som dem. Men Sonics del alt for brutalt for både meg og andre, og til og med en jeg kjenner. Jeg vet at It's About Times difficulty var ganske brutalt til tider, så hun kan ha holdt på fra å fullføre det en annen gang, spesielt hvis vi går på 106%. Men jeg egentlig på grensen til å si at Frontiers DLC 3 like brutalt som å slå Nitrous Oxide eller Improve Velo i Crash Team Racing Nitro Fueled. Men det mulig jeg overdriver litt der, med tanke på at jeg aldri har prøvd meg på Velo himself, mest fordi Oxide litt for vanskelig for meg å slå. Vi håper virkelig du har det gøy med Frontiers DLC, selv om den veldig vanskelig. Like, so hard is not even fun hard. Men mindre du liker hvor vanskelig det Jeg personlig liker storydelen veldig godt, men vanskelighetsgraden blir litt for mye for meg. Noe jeg føler ganske mye av når jeg hele tiden må bytte til easy bare for å komme videre. Men jeg må si en ting, for det noen som nevner det I kommentarfeltene på DLC-videoen jeg har sett. Men dette har ikke så veldig mye å gjøre med it's a skill issue. Ja, du kan si at det ikke skilled enough, og med mer practice kan du bli bedre og bli mer skilled. Men hvis du synes det var lett, det helt greit. Men dette en veldig difficult update, og for noen easy mode den eneste måten å komme seg gjennom storyen på. Og det ikke nødvendigvis på grunn av skill issues. Men fordi det en ganske høy difficulty spike som kommer til å sparke deg I rumpa opp til flere ganger. Musikken som I DLC-en I hvert fall veldig bra. For det meste, det minst en I en av de nye Cyberspace-levelsa som ikke funker for meg. Og så ja, Cyberspace, det 10 eller noen nye levels å løpe gjennom, og hvor noen av dem litt challenging og kan by på utfordringer, enten det å slå Hologram Tails, treffe nummeren I riktig rekkefølge, få tak I alle Silver Moons-ringene, som til en eller annen grunn forsvinner, eller redde alle dyrene. Ja, også S-rank, men dette ikke en del av de 4 missionene, og fullstendig optional. Det en av Cyberspace-levelsa som bare føltes veldig unfair, og så confusing. Du vet sikkert hvilken jeg snakker om, hvis ikke vil du se det, siden jeg mest sannsynlig bruker footage fra denne banen I denne delen av videoen. Du må også være forberedt på at noen av hologram-talesene ganske vanskelige å slå. Jeg har kun klart 2 av dem, men de som regel litt raskere enn det du trenger for å få S-rank, så vit det at hvis du slår hologram-tales, så du garantert S-rank. Men selv om du litt tregere, så det fremdeles mulig for deg å få S-ranken.
Så nå vet du i hvert fall hvorfor Hologram Tales bør så mye raskere ut enn det. Og ja, husker du at et av stedene du prater med Tales i base-spillet, nevner han noe om å ha møtt en annen versjon av seg selv. Hologram Tales må være den han refererte til, hvilket er egentlig en ganske nice callback, og egentlig se hvem han snakket om. Bare litt synd du ikke kan få en cutscene av et slag hvor denne versjonen av Tales prater med Sonic, siden vår Tales har. En annen Cyberspace level har en bombe bak ryggen din hele tiden. Og du må komme deg i mål før den eksploderer. Selvfølgelig, det er også gjemt klokker på enkelte steder som vil gjøre at countdown til bomba blir lengre. Challengen, men ikke så vanskelig at den føles urettferdig. Noen har også grønne kapsler, tror jeg de heter, som gir det en slags speed boost. I hvert fall til å hoppe, som er hella awesome å bruke. Og helt til slutt, hva synes jeg om slutten av DLC-en? Tenker du sikkert nå. Og hvis jeg har klart å slå siste bossen, enn hvor vanskelig den er, selv på easy, vet at jeg satte blod, svette og tårer inn for dere for å fullføre denne mer detaljerte revyen for dere. Men jeg må til slutt si, for å være en DLC til et spill som jeg liker veldig godt, så er det alt for røft med difficultyen. Jeg skal være ærlig å si, for at det heter at å slå siste boss, er du nødt til å fjerne kabelen mellom hodet og Titan på månen. Jeg skal være ærlig å si at for det heter at slå siste boss, er du nødt til å fjerne kabelen mellom hodet på Titan og månen. Og enda jeg har sett videoer av andre gjøre det ganske lett, så har jeg brukt over 3 timer bare for å prøve å få det til. Jeg har klart å få til noen ganger, etter sånn 4 timer eller noe, men jeg får bare en ny igjen når livet er tomt, og regener livet sitt tilbake. Kanskje hvis jeg kan bare slå den av igjen før hele livet til Titan blir full igjen. Og hvor vanskelig er å bestige tårna i tillegg, og King's Ridiculously Titan Challenge, så har det gjort meg mer irritert enn det jeg har moro. Nå, Amy og Co er uten tvil det beste delen av spillet, for det er ikke så grådig som Sonic-del i spillet. Selv om jeg ikke har klart siste bossen, så måtte jeg ha med denne delen for mine final thoughts. Og jeg må avslutte med å si at jeg håper det neste spillet kan finne en mellomting mellom base-storyen og DLC-en i det neste Sonic-spillet. For DLC-en er just alt for brutalt med vanskelighetsgraden, men base-spillet var til tider litt for enkelt. Og du kan høre ut som Shadow. Shadow var uten tvil mitt biggest wish for et post-Frontiers verden.